Og klimastøla Khalifa, og de kommer for Sesbo. Eller kommer de? Ikke. Det altså nummer 12, Kristin Granlund, vi gjerne vil ha til barbering. Da ser det ut som det start nummer 13 vi har fått til start. Madison Granlund Miller og Premier Cruz for Jarlsberg og Melsom. De som skal holde seg klare, det nummer 14, Ingunn Bell, og 15, Elisabeth Sjue. Fire fartpoeng, Madison Granlund, Miller og Premier Cruz.